Brava, brava. El sin Brian. Y esta es una rala galota. No, ya hice una laga, I'm sure. Tarenlo, tajarete. Ya es que briso sin sin disme. Ya lo obreras. Y da que te ya es que utixen. Si es que gusto, si es que estás disruir. Distrabador. Es que estás. Dilut. Se den ti alles mil ha, ikke sant? Alle kommer til å bli helt ville. Skjønner dere? Jeg gleder meg så sinnssykt til å bli kjendis. For det sunt å være kjendis, ikke sant? Alle sier, åh, du blir ikke opptatt på deg selv, ikke sant? Det ikke det som har greia med å være kjendis. Det sunt. Du får trening. Fordi du får sex. Og hva sex? Det trening. Må ikke se så negativt på sex. Det trening. Kjendis! Mor av deg! Man, maten, retor og dessert. I dag en stor dag, ass. Hva snakker du, Mali? Jeg skal bli kjendis. Skjønner du ikke det? I dag jeg farlig med CD-en min. Jeg skal kopiere opp. Og dele ut til alle kopiere opp CD-en. Det kan du glemme, bror, i dag. Fordi i dag dødsdagen til far. Og vi skal besøke graven hans. Jeg hadde glemt det. Du har ikke tid til å bli kjendis i dag. Jo, jo. Det går bra, det. Ok, Ali. Kjapp deg. Det greit. Ja? Ja. Ok. Ja, fort deg. Hallo, Unki. Hei, Ali. Hvor skal du? Du vet hvilken dag i dag? Du må gå ikke rundt og tulle. Jeg skal ikke tulle, da. Se her. Det siden min. Jeg skal kopiere opp. Jeg skal bli kjendis nå. Hei, du var det. Du har siden, du har... Imam Jemaaten syk, og mullahen har vondt i halsen. Så jeg skal låne bort bønnrop-CD-en min, slik at de kan kalle folk til bønn senere i dag. Haha, det er juks da, du er gangster, ass. Lager du forekål igjen nå? Det har ikke du noe med. Jo, jeg har det. Jeg har noe med det, vet du hvorfor? For det stinker i hele oppgangen. Fårikål, vet du, det er en sånn tradisjonsrett som nordmenn spiser. Ja, jeg vet det. Skjønner du ikke, det stinker fis? Akkurat like vondt som når du lager den der fisken din. Hva jeg spiser eller ikke spiser til middag, det har ikke du noe med. Dette er min leilighet. Jo, jeg har noe med det, for det stinker i hele oppgangen. Jeg bor også i oppgangen. Du vet det. Jeg skal lære deg en liten lefse. Det er nabokjærlighet. Ja. Ikke sant? Nei, vent. Kan du slippe, vennligst slippe døra mi? Hvor? Kjærlighet, det er roser. Ja. Det er ikke fis. Slipp den døra og hold kjeft. Hei. Halle. Skal jeg hjelpe deg, eller? Ja, nei, det går fint. Jeg skal bare låse opp her, altså. Takk. Oi. Hjelper alltid en dame i nød, vet du. Ok, takk. Vær så god. Jeg har sett deg før. Ja, jeg har sett deg før, ja. Jeg er Anja, forresten. Jeg vet det. Du vet det? Ja, ja. Jeg har kontakter, vet du. Ok, jeg vet. Jeg heter Ali. Reza. Ja. Jeg har tenkt... Eller jeg har ikke tenkt, men... Hilse på deg før. Du, hva tenkte jeg? Jeg har ikke tenkt å hilse på deg før. Hæ? Hæ? Ok. Ok. Det er veldig viktig man ikke gir bort, liksom. Gir bort hele hjernen sin med en gang når man møter noen første gang. Det er viktig. Ja. Jeg skal bli kjendis. Ok. Yes, men jeg skulle gjerne ha snakket med deg lenger aldri, men jeg må nesten legge melken i kjøleskapet, så den ikke blir varm. Jeg skulle gjerne stå der og prate med deg veldig mye lenger, ass. Men jeg må nødt til å kopiere opp CD-en min. Ok. Jeg lager selv. Du lager musikk? Ja. Så nå må jeg gå og kopiere opp, ikke sant? Så jeg kan komme innom deg etterpå, så du kan få. Kult. Ok, da ser jeg deg etterpå, da. Ja.
Yes, ok. Takk for hjelpen, Ali. Reza. Adio, du. Skjønner han jeg på noe, du. Ha det, Ali. Ha det. Ha det. Hallo gutter, jeg skal ha kopiering. Dritmange eksemplærer. Hvor mange da? 10 000. Det koster 20 kroner per kopi. 1 000. Ok, det blir 20 000 kroner da. 100 da, hvor mange blir 100? Det blir 2 000 kroner. Sov du i mattetimen eller? Nei, jeg sang ikke. Det er derfor jeg skal bli kjendis nå. Kjenner mer penger enn du klarer å telle noen gang. Jeg kjenner. Ja. Ok, hør da. Ikke sant? Jeg har 200 kroner. Jeg trenger 100 kopier. Jeg får resten på krita. Du kjenner broren min. Kom igjen. Kom igjen. Ok da, men bare fordi vi kjenner broren din. Ja. Når får vi resten da? I kveld. Ok, i kveld? Ja. Jeg lover deg. Du kødder ikke med meg. Nei, jeg kødder ikke. Mor og far på halsen, jeg lover deg. Ok, få den da. 100 kopier. Ali. Er du ferdig, eller? Ja. Fett. Penga. Resten i kveld? Ja, kan du slutte å mase om det der nå? Få posen. Si vær så snill. Vær så snill. Hæ? Jeg hørte ikke. Vær så snill, vær så snill, vær så snill. Vær så snill. Ja, flink gutta. Vet du hva? Du har dritt i deg ut nå. Ikke sant? Jeg skal bli kjendis. Du kommer til å tape millioner. Fordi jeg kommer ikke til å kjøpe en dritt der. Du har ikke skjønt det, vet du. Du skal slikke på ryggen til dem som går oppover. Sånn at de ikke ramler inn i hodet ditt når de går nedover. Hva er låta de heter for noe? Mora di. Det er kult. Ja. Mora di er så feit, du. At du kan bruke trusen henne som fallskjerm. Ja, mora di da. Hun er feit hun også, da. Mora di? Hun er så feit at hun svetter majones. Mora di er så feit at hun har sponset Bislett Kebab. Ja, mora di er det jo. Akkurat det du sa er mora di selv. Den satt. Vær så god. Hva er dette? Det er mora di. Å, sant. Nei, nei, det er låta mi, mora di. Kan du ikke bare spille hva som helst her? Det er ikke hva som helst her. Det er mora di. Det er en dritbra låt. Det blir en hit. Nei. Jo. Nei. Jo. Vi setter den på, og så tar vi den av hvis den er revet. Den er ikke revet. Den er dritbra. When I saw you at the first time, I remember, I remember. La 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 la. You said to me, I love you. Fin låt. Very, very much. Very, very much. Hvem er hun der? Helt grei? Helt grei! Hør hun da! Helt grei! Det er ikke helt grei, det er dritbra! Det er jeg som har laget den, ikke sant? Skal vi være med på konkurransen etterpå? Ja, ja. Hvilken konkurranse det er? Det er en talent jeg har der på senteret i Esmira. Kan du synge selv, eller ta med deg når du har laget på playback? Du kan melde deg på her hvis du vil. Jeg melder meg på. Jeg kommer til å vinne litt som en flikk. Ja, du begynner 4:30, og så må du bare møre opp i informasjonsdisken der borte. Skriv ned Alireza, Alireza in the flesh. Eller jeg heter ikke in the flesh. Bare skriv Alireza. Se hun nå da. Ble helt sånn våt på øya sine, bare helt klar for meg, sier han. Skjerpa. Skjerpa selv, at se han troll på eska der. Popper opp sånn, ikke sånn, blir sjalu, det er typisk norsk, man. Er du sammen på han, eller? Nei. Nei, jeg skjønner det. Jeg lar til seg bare bule. Alt er lov i Norge. Det er helt vanvittig. Det er rart vi kommer hit. Så bare si ifra til faren din at alle kommer på hjelp. Vet du hvem du kødder med? Jeg vet om du vet, jeg vet. Han må ikke bli sjukt sjukk. Har vi kunnet gjøre sjukk dette med Gakon? Hva er sjukk? Si det man kunne sjukk om å ta vel i masjid med dem. Her, den. Han må ikke korre på oss.
Hallo. Hallo. Det er CD-en min. Ja. Mora di. Du må høre på den, ikke? Så må du øve. Det er veldig viktig. Du skal være bitch i videoen din, vet du. Ok. Det går bra. Jeg bestemmer litt. Faren din bestemmer hele tiden. Da kan jeg bestemme litt. Ha det bra. Ha det. Ja, hva er det? Ja, hva er det? Det er mora di. Hva du sier for noe? Slapp av! Det er CD-en min. Den heter mora di. Jeg laget den selv. Har du laget CD? Ja, og nå skulle jeg gi den til deg. Ja, få den da. Jeg slapp av det. Ja, få den da. Ja, slapp av. Vær så god. Takk heter det. Jævla pakkis, ass. Hva er det? Er Anja her, eller? Hvorfor det? Ja, hvorfor ikke? Anja? Ja? Besøk. Hei. Er det deg? Nei, det er en annen. Nei, det er meg. Takk. Det er CD-en min. Skjult, du skal høre på den etter jobbet. Til og med den Boslo City, de sa bare sånn her, vi må ha dem med på talentkonkurranse. Jeg bare slapp av, liksom. Nå har de boket meg, ass. Er det sant, eller? Ja. Kommer du, eller? I dag? Ja. Jeg kan ikke, jeg skal jobbe sent, da. Wow. Det var synd, da. Men jeg hører på den her etter jobbet. Ja, men det var synd du ikke kunne komme. Ja. Men jeg vet, vi kommer til å se på hverandre senere. Ja. Ok. Ok. Ja, ha det. Ha det. Ha det, pappa. Ha det. Var det noe mer da? Nei. Kjør. Hva skjer det? Hvor har du vært? Vet du hva klokken er? Ja, ja. Det... Ikke svar, mor. Nå svarer noen spør deg. Mongolid. Vi skulle ha vært på graven til din far klokken 12. Vi kan ikke sitte her og vente på deg, din tullebok. Hva skjer? Vi skal til graven. Bechumbin, Bechumbin. Bechumbin, Bechumbin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim, ghayril maghdubi 'alayhim waladh-dhalin. بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد فاتحه مع الصلوات اللهم صل على محمد Mora, du, ikke vær lei deg nå. Hør, jeg skal på scenen i kveld. Ikke tuller. Nei, det er sant, jeg lover deg. Kødder du, skal du stå på scenen? Ja, ja. Ali, hva skal du gjøre? Jeg skal gjøre låta mi. Eller jeg skal ikke gjøre den, da. Jeg skal mime oppå. Ja, og når skal du gjøre det, kjære herr Ali G? Klokka 16:30. Jeg trenger fans som må være der, ikke sant? Det er viktig. Så jeg kan kaste svett onkle på dere. گفتم لیسم ای کار میکرد نه نه عربیس مرده نه خیر نه مرده نه ماما جو موسیقی
neste talent opp Ali Reza med sin selvskrevne låt Moren din. Yeah. Låta heter selvfølgelig Mora di. Vær så god. Skal jeg forklare saken, du? Oi! Det ikke lov! Faen! Ja, Kamil en veldig bra gutt. Han vet hva som trenges. Da jeg går og forklarer dette til mamma. Sangen din var veldig fin, selv om den kom fra moskeen. Syns du? Jeg syns det. Kjære bror. Hei, hei. Så dere onkel sprang, eller? Når jeg sier Ali, sier dere Reza. Ali, Reza, Ali, Reza. Hei, Kamir. Hva skjer? Ali skylder oss penger. Han lovte å betale nå i kveld. Hvor mye? 1800. Ali? Ja? Kom hit. Hva da? Hør det. De gutta sier at du skylder dem spenn. Ja. Jeg skal betale i kveld, da. Så betal, da. Ja, jeg har jo ikke penger, da, akkurat nå. Hva blir det til? Penga eller tryne? Det er ikke lov å slå. Jeg skal bli kjendis, ikke sant? Du kan ikke drive. Jeg må spare på skjønnheten. Du har foreslått at du betaler. Vi leker ikke butikk, Ali. Jeg har en forslag. Det jeg kan gjøre, ikke sant? Vi kan ha duell. Vi battler om penger. Dårlig forslag. Det er et drittbra forslag. For det vi gjør, ikke sant? Det er at vi tar at hvis jeg taper, så får dere 4000. Hvis dere taper, så skiller ikke en dritt, og trynen får lov til å gå i fred. Ok. Men da battler vi mora di. Hva er det du snakker om? Slapp av. Det er ikke personlig. Det høres personlig ut, jeg vet det. Det er ikke det. Vi bare må gjøre det, mora. Det er greit, avtale. Ok. Da ses vi i bakgården her om 2 timer. Du kommer til å skylde masse penger nå, Ali. Jeg gjør ikke det. Det kan hende at jeg ikke taper. Det vet ikke du. Ali, ja. Den eneste som har større kjeft enn han, er bestemor. Ja. Ja. Bestemor! Ok, gutter, dere vet hvordan dette fungerer. Den som får mest jubel og har best flyt, er den som vinner. Og siden jeg ikke liker noen av dere, så er jeg dommer hvis det skulle bli for jevnt. Ok? Okay. Dere kan ta stein, saks og papir om hvem som vinner. Da begynner vi. Mora di, hun har så skittent hus at hun må tørke seg på beina før hun går ut.
Mora di, hun er så svær hun, at hun må betale overvekt på flyet. Mora di, hun er så diger hun at hun søkte på jobb som sirkuselefant. Og vet du hva, eller? Hun fikk jobben nå, for mora di var for svær. Mora di, hun er så støgg at hun fikk en løk til å gråte. Mora di, hun er så støgg hun, at det bare to stykker som er støggere enn henne. Og det mora hennes, og du. Ja, mora di da, hun er så støgg at... at Shrek kunne vært mannen hennes. Mora di, hun er så støgg hun, at du faen må være 18 år for å få lov til å se på. Ja, mora di, hun... mora di, hun er så svær hun, at USA vurderte brukene som bombe. Mora di, hun er så svær hun, at valrossen fra Grønland kommer til døyen for å parre seg med her. Mora di er en jævla Big Mac, vet du det? Hun er like feit og svær og koster bare 40 kroner.